I forrige time at vi trenger å ha noe matnyttig eksempel. Men eksempel 3 om kreditvurdering, det har jeg lyst til dere skal se på selv på side 137. Det en kreditvurdering som gjøres, og det egentlig bare for å illustrere de regnereglene som vi lærte om på den foregående siden. Så det kreditvurderingseksempelet der, det kun for å illustrere de regnereglene som var på side på den foregående siden. Men jeg vil gå nå til et eksempel på side 142, eksempel 4, som et sportmanagement-eksempel, og det litt vi skal gjøre sammen, for det illustrerer veldig godt de regnereglene på en realistisk måte. Eksempel 4, side 142, kan alle slå opp der. Spillerne i Kristiansund Ballklubb KBK ønsker å se nærmere på antall mål de skårer per kamp. I den sammenheng så definerer de den stokastiske variabelen X som er antall mål. Eksempel, side 142. Og nesten alltid så starter jeg med å skrive ned hva den stokastiske variabelen er. For det sier oss veldig mye. Antall mål per kamp. På en tilfeldig valgt kamp da, men vi tar bare her kort versjon på tavla. Basert på historiske data, så har altså da Kristiansund funnet ut følgende tabell av sannsynlighetsfordelingen. At den ser sånn ut. Og som vi ser her, Kristiansund, de skårer maksimalt 5 mål av den enkle grunn at det er så sjelden at det noe mer mål enn det. Og det blir mye regning på oss, så det den praktiske grunnen til at de bare skårer 5 mål per kamp. Jeg bare slår av den her, for jeg tror fortsatt at ikke den her er så god. Er det mye støy? Eller skal jeg prøve litt med mikrofon? Og da starter vi med første oppgave, som går ut på finn forventet antall mål som man skårer i en tilfeldig valgt kamp. Så la oss starte med det. Oppgave A, finn E av X. Det det de spør om. Så her tar vi og oversetter norske oppgaver, som står her. Finn antall mål som skåres. Og oversett det til statistikk eller matematikk. Så E av X er det de spør om. Ja, men da regner vi ut det da. Og så bruker vi definisjonen. Og det en av de definisjonene jeg har lyst dere skal ha i hodet. Selv om dere ikke må det, så har jeg egentlig veldig lyst. Men dere kan jo bare bruke det i formelsamlingen eller kompendiet. Og da ser vi det her, at vi skal bare bruke definisjonen, og da får vi 0 mål gange tyngden. Og hva er tyngden, eller vekta, for at de skårer 0 mål i en kamp? Det kan jo hende. Hvor stor sannsynlighet er det, eller hvor stor vekt har det? 0,20 pluss å skåre 1 mål. Hvor stor vekt har det? 0,30. Pluss. Ja, jeg tror bare sånn. Pluss. Og helt opp til 5 mål. Hvor stor vekt har det? 0,05. Og det gir, når vi setter inn i kalkis til slutt, så gir det 1,8 mål. Så det betyr at forventningsverdien av antall mål som KBK skårer i løpet av en tilfeldig valgkamp er 1,8 mål, altså knappe 2 mål per kamp i snitt, eller i forventning. Så det her er forventning. Vi skal prøve å litt predikere fremtiden. Og hvis Kristiansund skal spille kamp i morgen,
Hva den beste gjettingen, best guess, eller tyngdepunktet? Jeg vil ha tippet at de skårer 1,8 mål. Det forventningsverdi. B. Da går vi på neste side, 143, og det er noe ting begynner å bli interessant, særlig fra et økonomisk perspektiv, der situasjonen er følgende. Sparebank 1 Nordvest er hovedsponsor for KBK. Sponsoravtalen er prestasjonsrettet på en sånn måte at den får bonus B, bestemt av antall mål, skåret i løpet av en kamp. Så B har det bonus, og det er lik en konstant, gange x i andre, pluss en annen konstant d, der c er lik 750 kroner, og d er lik 1500 kroner. Og da skal vi forklare hvorfor bonusen store b også er en stokastisk variabel. Det er ganske teoretisk, men hovedpoenget her er bare det at vi vet jo at x er en stokastisk variabel. Det har vi jo vist her. Det var det som var oppgitt i oppgaven at x var en stokastisk variabel. Og det at x er en stokastisk variabel, så ser vi at b-en består også av den samme x-en. Og siden at den er stokastisk, så må den være stokastisk. Med andre ord, jeg tar det veldig enkelt, siden x er stokkvar, så er b stokkvar. Så enkel den forklaringen, og så kort den. For det som hovedpoenget da, at da vet vi at vi også kan behandle den b-en der som en stokastisk variabel. Og operasjon forventning og operasjon varians, hvilke type objekt er det de har en påvirkning på? Konstanter eller stokastiske variabler? Stokastiske variabler, i og var og sånne operasjoner, har påvirkning bare på stokastiske variabler. Derfor var det et poeng at også bonusen store B er også en stokastisk variabel, fordi at x-en er det. Da er vi i stand til å svare C-spørsmålet. Hva er forventet bonus på en tilfeldig valgkamp? Det er interessant å finne. Når de spiller en kamp, hva slags bonus kan de forvente seg? La oss se på det. Hva skal vi gjøre nå? Hva neste steg? Vi skal finne E av B, forventning, expectation av bonus. Hva gjør vi nå i neste steg? Sett inn for B, ja. For vi var jo oppgitt, der, var jo oppgitt sammenhengen mellom bonus og antall skårte mål. Det er jo sammenhengen, og selvfølgelig jo flere mål du skårer, jo mer bonus er det. Det er jo rimelig. Og den spesifikke sammenhengen, var oppgitt her, det var forhandlingene når de skrev sponsorkontrakt. Ok. C gange x i andre pluss D.
Hva skjer nå? Hva blir neste steg? Hvilke type objekt er C-en? Konstant, ja. Hvilke type objekt er X-en? Stokastisk variabel. Og hvilke type objekt er Daviden? Konstant. Hva sier denne regneregelen da? Det sier at den konstanten her, altså 1, virker egentlig bare, har bare effekt på den der. Så vi kan egentlig putte den der utenfor, og vi kan putte den der utenfor. Eller sagt på en annen måte, synes dere det er bedre å si at 1 virker bare på stokastiske variabler. 1, operasjon om du vil, forventning, har bare en effekt på store x-er, eller stokastiske variabler. Det har ingen effekt på små bokstavene som er konstante. Men det betyr jo at vi kan bare skrive c gange e av x i andre pluss d. Ok, enige i det? At 1 har bare en effekt på x-en, eller x i andre her da. Og det er det den regelen der sier. Den her er kanskje litt enklere å forstå, den øverste her. For her ser du 1 her. Den har bare en effekt på x-en. A-en utenfor. Og hva sammen her, det er bare en litt sånn komplisert form å skrive samme regelen på. Den A-en her går bare rett utenfor. Eller sagt på en annen måte, x-en, 1 har bare en effekt på x-en. Sånn. Og sånn. Og det her er de reglene vi bruker. Hva synes dere er best av den røde pilregelen eller den hvite? Den hvite synes dere er best? Ok, kan dere velge. Den ene er like bra som den andre. Men hovedtingen er at 1 virker bare på x-en som en stokastisk variabel. A-en og B-en eller C-en og D-en har ingen betydning her. De går bare utenfor. Ok, så vi skal spørre om bonusen, og har vi C-en? Har vi den? Kjenner vi den? Den var 750 kroner. Og Daviden da? Ja, den var 1500 kroner. Den her da, kjenner vi den? Nei. Men vi kjenner jo... sannsynlighetsfordelingen til Kristiansund. For den var jo oppgitt. Den var jo oppgitt her. Kan vi da regne ut den der? Ja, det kan vi. Siden vi har sannsynlighetsfordelingen, så kan vi regne ut den da. Må finne. Må finne. Ok, og da kan vi bruke definisjonen. Og grunnen til det er det at her er sannsynlighetsfordelingen oppgitt. Og når den er oppgitt, så kan vi regne ut forventningen til x i andre tilfelle her ved hjelp av definisjonen. Og det blir e av x i andre, det er samme som summe i lik 1 til n av x i andre ganger tyngdepunktet. Legg merke til følgende ting. Denne skal være i andre. For det var jo en del av avtalen deres, at sånn var de forhandlet frem avtalen, at det var x i andre der. Og når det står ting i andre her, da er det x-en som skal kvadreres. Men tyngden da, skal den opphøyes i andre? Nei, det skal han ikke. Det er bare den x-en der som skal kvadreres.
Så når x-en er i andre her, så skal x-en være i andre her også, men den skal være uberørt. Da bare spør jeg som en digresjon som ikke står noe om i oppgaven. Hvis det hadde vært x i tredje der, da har vi jo hatt x i tredje der. Hva skulle stått her? Og hva skulle stått her? Det samme. Det er helt rett. Det samme. Men da regner vi da. 0 i andre ganger tyngdepunktet, så var, eller vekta, så var det 20, pluss 1 i andre ganger 0, 30, pluss 2 i andre ganger 0, 20, pluss 3 i andre ganger 0, 15, pluss. Og så går vi helt opp til den siste, som er 5 i andre ganger 0,05. Og så setter vi inn det. Og da får vi et eller annet, og det her er kalkulatorarbeid. Da får vi 5,3. Et strek foran og et strek bak. Det har jeg gitt. Det har du helt rett i. Flott. Hvis alle går på side 144, og ligning 571, går vi på 571, der skal det stå x i andre. Bra. Og vi skal, hva vi sa at? Det er et godt spørsmål, ja. Det er et veldig godt spørsmål, men først, alle sammen skriver andre der. Det var første observasjonen. Så der skal det være i andre. Og så et veldig godt spørsmål. Indeksen i, skal den starte på 0, eller skal den starte på 1? Ja, for hvis vi går tilbake til definisjonen, da, så står det ikke der 1 som regel. Ja, men hvorfor starter vi på 0 her da? Det går an å score 0 mål per kamp. Det er fullt mulig. Så derfor er det lurt her å starte på 0 og ikke 1. Det går an å score 0 mål per kamp. Det har skjedd før. Derfor så starter denne indeksen på 0. Og det ser vi jo også på sannsynlighetsfordelingen. At det er hensiktsmessig å nummerere at indeksen vår er det samme som antall skårte mål. Så her er i-en lik 0, her er i-en lik 1 og 2 og så videre. Bra spørsmål. Men nå har vi alt vi trenger. C-en var oppgitt. E av x-en har vi funnet ved hjelp av definisjonen via sannsynlighetsfordelingen. Og David er oppgitt. Da bare sett inn tall da. Og det er det siste vi gjør. Så når vi begynner med tall, da er vi nesten ferdig med oppgaven. Det var 750 gange 5,3 pluss 1500 kroner. Og de tre rundt hele, nok. Og det blir, når vi setter inn her, 5475. Nok. Så Kristiansund får i bonus av en forventet bonus per kamp fra Sparebank Møre, Sparebank 1 Nordvest, på 5004. Det er forventet bonus per kamp.
Det som står på side 134 oppsummerer nesten hele kapittel 5. Disse regnereglene her oppsummerer nesten alt sammen som i kapittel 5. Og da vi ferdig med det kapitlet. Da har vi lært om forventning og varians. Forventning et lokaliseringsmål, akkurat sånn som vi lærte om i kapittel 1, helt analogt. Varians et spredningsmål, et mål på hvor mye usikkerhet og hvor stor varians det. Akkurat sånn som i kapittel 1. Ser dere analogien mellom forskjellige kapitler og generaliseringer? Så på en måte så det vi driver med nå, repetisjon i forhold til kapittel 1, i hvert fall så det analogt, men det litt mer generelt. Og la meg gjenta det jeg sa i går. Hvis de nå tar, la oss si gjennomsnittet av tre observasjoner, så det en del på tre, og så kaller jeg det x1 pluss x2 pluss x3. Ikke sant? Dette jo gjennomsnitt av tre observasjoner. Hvis du gjør det sånn, da, så skal jeg gjøre det litt mer formelt. Så kanskje vi kan bruke litt bedre tavleplass. Her har vi gjennomsnitt. X bar er lik 1 over n. Summe fra i til 1, om du vil. Kan du starte der? Av xi, som lik en tredjedel x1 pluss x2 pluss x3. Hvis vi for eksempel har tre observasjoner. Det var vanlig gjennomsnitt om vi har observasjoner. Om vi har forventning av en stokastisk variabel, så det lik summe i lik 1 til n av xi ganger pi, som lik x1 ganger p av x1. Skal vi se da om vi får plass til dette her. Pluss x2 ganger p av x2, pluss x3 ganger p av x3. Hvor stor vekt har den første der nå, hvis du ser på den? Hvor stor vekt har den første observasjonen? En tredjedel. Hvor stor vekt har den andre observasjonen? Og hvor stor vekt har den tredje observasjonen? Også en tredjedel. Alle har en tredjedel, altså en over en. Dette er jo bare vekting. Men den første verdien, for her ikke en observasjon, her det verdien, en mulig verdi på en stokastisk variabel. Hvor stor vekt har den første verdien av en stokastisk variabel? Jo, det p av x1, altså hvor stor sannsynlighet det for det. Og det behøver ikke være en tredjedel. Det kan være hva som helst annet. Hvor stor vekt har den andre verdien av den stokastiske variabelen? Jo, det er riktig. P av x2. Og den tredje verdien har P av x3. Og det behøver ikke å være en tredjedel. Så vi ser at den eneste forskjellen på vanlig gjennomsnitt og en forventning, det faktisk det at her har vi lik vekt for alle sammen, men her kan vi generelt ha ulik vekt for hver enkelt verdi. Ser dere analogien? Og det er dette her teoretikerne sier at vi har en sånn nydelig symmetrisk teori som helt analog fra kapittel 1 til kapittel 5. Jo, det egentlig det samme, bare at vi har litt generalisert her. Og det sånne situasjoner teoretikerne elsker å si at vi har elegante teorier. Og det derfor jeg sier at det veldig lite vi skal huske, både i matematikk og statistikk. For det at, ok, det en vanskelig formel, en sigma, som det tegnet her kalles, det greske bokstaven sigma, og det en indeks i, og så videre. Men det her betyr i bunn og grunn når vi skriver det ut, det bare en vekting. Og i stedet for en tredjedel, en tredjedel, en tredjedelsvekting her,
så behøver vi ikke ha lik vekt her i forventningssammenheng. Det er forskjellen. Vi vil nå, før vi avslutter kapitlet her og går på kapittel 6, prøve å skrive opp igjen de tre hovedtype objekter som vi har sett på i det kurset her, som jeg repeterer fra forrige uke. Det var det første vi lærte om i kapittel 1. Er noen som husker de tre hovedobjekter vi har så langt lært om i det kurset her? Og det første objektet vi lærte om i kapittel 1, når vi snakket om gjennomsnittet, det var hva for noe? Observasjoner. Observasjoner. XI. Og det her er en observasjon. Hvis vi skal ta gjennomsnittet av høyden på dere, så bare observere høyden dere, så måle. Så det her var det ene type objekter. Så kommer vi til kapittel 2 og 4. Og 2, 3 og 4. Og hvilke type objekter var det vi snakket om da? Mengde, ja. Da var mengden A og B og C og så videre. Og det var i denne sammenhengen vi snakket om Venn-diagram. Og det var i denne sammenhengen vi snakket om overlapp eller ikke overlapp. Da var vi der. På den type objekter. Og så det siste og viktigste type objekter som resten av kurset skal handle om var... som er stokastiske variabler. Riktig. Stokk, var, eller tilfeldige variabler om du vil, x og y. Så du ser at det her er en helt annen type objekt vi gjør, selv om vi bruker en annen type objekt på gjennomsnitt. Og alle dere har hørt om gjennomsnitt før dere begynte på det kurset her. Men det var observasjonsobjekter. Det der derimot som er forventning, det har noe med denne type objekt å gjøre, stokastiske variabler. Men på tross av at det er forskjellige typer objekt som egentlig ikke har noe med hverandre å gjøre, så ser vi helt analoge teorier og helt analoge formler. Eneste forskjellen er at her har vi likvekting, på hver enkelt verdi. Her kan vi generelt ha ulik vekting på hver enkelt verdi. Da er det egentlig ikke noe flere nye objekt vi skal lære om i det kurset her. Men da ser vi altså analogien. Og vi kan liksom gjenbruke teorien vår. Altså det er egentlig det samme. Spørsmål til kapittel 5 før vi går over på kapittel 6. Er det her vanskelig med kapittel 5 med forventning og varians? Har dere hørt om det før? Fra videregående eller andre plasser? Opp meg han som hørte om forventning og varians før dere startet kurset. Ikke så veldig mange. Ok, men da var det bra vi lærte om det. Kapittel 6, side 145. Simultane sannsynlighetsfordelinger. Jeg vet ikke om det er en god eller dårlig nyhet, men vi skal nesten bare repetere nå. Med det mener jeg at ting er helt analogt av det vi har lært om før. Så slå opp alle sammen på side 145. Det dreier seg om simultane sannsynligheter, side 145.
Og vi går direkte på et eksempel. For jeg tror her at jeg ikke har lyst til å ha alt for mye teori, for det blir veldig sånn, ja, teoretisk og abstrakt. Derfor så går vi rett på et eksempel, og da skjønner vi mye enklere når vi ser på teorien etterpå. Men simultane, jeg har lyst til å oversette ordet simultan med ett norsk ord, så hvis vi går inn på side 146 i kompendiet, er noen som vet hva simultan betyr, det ordet der? Samtidig, ja. Så jeg vil at dere skal ta det her nå, ordet, og så skrive samtidig ovenfor. Så hvis vi gjør sånn, 6-1, simultan og marginal fordeling. Og da kan vi gjerne skrive en pil sånn, samtidig. Jo, og det er situasjoner der vi har A og, eller der vi har X og Y samtidig. Og hvis vi da ser på et eksempel her først, i en by er det to firma som leverer samme produkt. Det er kun disse to firmaene som leverer produktet i denne byen. Og da definerer vi oss to stokastiske variabler. X og Y. Og det er nesten alltid er det lurt å skrive ned eksplisitt hva X og Y er, for de sier oss veldig mye, særlig hvis vi får sånne tolkningsspørsmål. Hva betyr det her? Da ligger egentlig svaret i definisjonene på de stokastiske variablene. Og her har vi definert oss X som firma 1 eller 2. Og så i stedet for å gi det navnet, så kaller vi det bare 1 og 2. Så det betyr at X-en kan ha verdien 1 eller 2, avhengig av om det er det ene eller det andre firmaet. Og der ser du en litt sånn elegant måte å gjøre det på, for at firmaet har et stort navn ofte, komplisert navn, men vi kaller det bare 1 og 2. Så det å gi det gode navn, og definere stokastiske variablene, det er faktisk kanskje det vanskeligste i en oppgave. Og Y er leveringstid. Leveringstid. Og det er antall dager i antall dager. Så da har vi firma og leveringstid. Det er de to stokastiske variablene vi har. Og hvis vi da setter opp en tabell, basert på for eksempel erfaring igjen da, jeg har den bare oppgitt her, så kan den se sånn ut. Og da ser vi at vi har leveringstid på den ene, og firma på den andre. Og da kan vi bare se på den tabellen her, og si at det der som er 0,3. Og da har jeg et spørsmål til dere, den 0,3-en der. Hva er det, slik dere tolker det, som er 0,3? Firma X1, ja, stemmer. Det første firmaet, ja. Så har leverings til Y2, og hva er Y2? Ja, men hva er Y da? Hva er Y2? Antall dager, ja. Så det betyr at det her er en sannsynlighetsfordeling. Det betyr at sannsynligheten for at firma nummer 1 leverer produktet, bruker 2 dager på å levere produktet, hvor stor sannsynlighet er det? Det er 30%. Eller sagt på en annen måte her, så et annet eksempel, 0,2 her nede. Hva er det? Det betyr 0,2? Det er hva for noe? Ja, det er helt riktig, og jeg sier det høyt så alle hører det. At firma nummer 2 bruker 0 dager på å levere, altså levere på dagen,
Det er 20% sannsynlighet for. Så det vi da bruker å skrive, la oss se på for eksempel da den treeren her først. Det betyr sannsynlighet for at x'en på den øverste der, som 0,3, at x'en er lik 1, og y'en lik 2, det er lik 0,3. Altså, det her er en sannsynlighetsfordeling som sier noe om hva er sannsynligheten for at x'en er 1, og samtidig. Og samtidig y'en er 2. Jo, det er 30%. Er det noe som slår dere? Vi sa jo det at vi har lært om dette her før. Har vi lært om noe og-greier før? Har vi lært om noe og før i det kurset her? Ja, hva det var for noe da? Analogi til mengder. Vi hadde da P av mengden A og B kunne for eksempel være 0,3. For det her var jo og. Så i forbindelse med mengder, og vi skrev jo opp i forrige time, ja, vi skal vekk her da, 1, 2, 3. I forbindelse med mengder, så hadde vi også lært om og-sannsynligheten at både A og B skjer. Ja, klart vi kan si det samme om stokastiske variabler. Både at x'en er lik 1 og at y'en er 2. Klart at det gir mening. Det er bare et annet type objekt, nemlig stokastisk variabel, i stedet for en mengde A. Og klart det gir mening å snakke om og i begge sammenhenger. Så det vi ser her er det at P av 2,0, som er egentlig bare en forkortet måte å skrive at x'en er lik 2 og y'en lik 0, det er ifølge tabellen lik 20%. Så mer enn dette her rekker vi ikke i dag. Men som sagt, kapittel 6 fortsatte vi med på tirsdag. Og det som skjer nå er at jeg blir her sammen med Galina og hjelper dere med øving 3. Så bli her gjerne, så får dere hjelp av både meg og Galina. Og husk på, i morgen klokka 12-3 så er det ekstra forelesninger i Lagrange-multiplikatorer i forhold til mikroøkonomi som dere snart kommer bort i Lagrange. Det blir tatt opp på video.